Hva skal jeg prate om i dag, tru? Vel, må det være noe spesielt. Du er eminent. Bor her jeg bor. Dere lesere er best på jord. Dere vet hva som har skjedd meg. Bra, det ikke skjedde deg. Men det har ikke påvirket meg. Jeg rapper nå, jeg rapper før. Jo, jeg kommer til å rappe til den dagen jeg dør.